Er det stort behov for forbønn? Jeg tror veldig mange føler det. Jeg tror at det er så mange opplevelser og vanskelige ting som folk rundt omkring har, at jeg tror det er stort behov for forbønn. Men hvordan var det du startet din tjeneste med dette da? Nei, det er såpass mange år siden, det er vel 8-10 år siden, så det var rett og slett bare en sånn tanke jeg fikk, at kanskje jeg skulle gjøre det på den måten. Jeg har bestandig vært opptatt av å spre bønnebehov rundt til folk. Jeg husker jeg på skolen, så spurte jeg folk om de kunne hjelpe meg å be for det og det og sånn, og ettersom e-post kom og jeg begynte å få ganske stort kontaktnett der, så tenkte jeg at kanskje vi skulle bruke det. Men hvordan foregår det egentlig? Ja, det er rett og slett at jeg har jo som sagt et ganske stort kontaktnett, en ganske stor adresseliste på dataen. Og så har jeg spurt alle de som jeg vet er kristne på den lista om de kunne tenkt seg å være med på og få noen bønneemner en gang iblant. Og per i dag så har jeg 130 navn på lista, som jeg har laget en gruppe av da, som jeg har kalt for bønneliste. Og så kommer det sånn en eller to ganger i måneden inn et behov da, fra noen som vil be om et eller annet, enten for seg selv eller for andre. Og da skriver jeg rett og slett en mail og sender ut til lista mi, de 130 personene. Men du må være forsiktig også, for at det er ganske sensitive ting her. Jeg har sett at det er ganske alvorlige ting ber om forbund for. Alvorlige sykdommer, skilsmisser i familie og det ene med det andre. Hvor anonym må du være? Jeg er veldig anonym. Jeg har et klart prinsipp på det at det skal ikke være mulig for folk å vite hvem dette gjelder, hvis ikke det er helt spesielt nær familie og sånne ting. Så jeg anonymiserer helt. Jeg sier aldri hverken navn eller hvor man bor eller noe som helst sånne ting. Og det er et prinsipp jeg har. Jeg har fått behov eller tilsendt bønnebegjær hvor jeg har fått beskjed om at du trenger ikke å være anonym, men jeg gjør det likevel. Uansett så gjør jeg det. Det kan ikke bli for upersonlig da. Jeg er overbevist om at Gud kjenner hjertene, og for han er ikke noe upersonlig, og det er ikke anonymt overfor han. Og det tror jeg egentlig alle tenker sånn på den måten der. Hvis jeg ber for en mann, så vet Gud hvem det er. Når du sender ut en sånn liste og folk skal lese det bønnebegjæret, hva forventer du av den som leser bønnebegjæret? Skal han holdt på å si, gå på rommet sitt, lukke døra og knele ned og be for dette her? Eller hvordan foregår det, tenker du? Jeg tenker at vi kristne har så mange ulike måter å be på, at jeg har ikke noen forventninger til det. Dette er mennesker som har sagt ja til å stå på bønnelista og motta disse mailene. Og jeg vet at noen har en sånn daglig greie at de går og sukker og ber og nevner for Gud små bønnebegjær eller store bønnebegjær hele dagen, mens andre tar det opp på bønnemøter i menighetene sine eller på kontorlandskapet hvis de jobber på en kristen arbeidsplass eller tar opp med venner eller bønnegrupper eller hva de er med på. Så det er veldig forskjellig. Jeg tenker at Gud hører alle slags bønder. Har du fått noen tilbakemeldinger? Ja, det har jeg fått. Både oppfordringer om videre forbønn, og jeg har fått noen konkrete bønnesvar. Det er ikke så fryktelig lenge siden jeg fikk en tilbakemelding på hvor det var noe bønnebehov i forhold til noen problemer innad i en familie. Og sendte ut en bønnebegjær om det, og fikk tilbakemelding om at nå er ting blitt veldig mye lettere. Og da, sånne tilbakemeldinger sender jeg gjerne ut også til bønnelista, så de også skal få vite disse tilbakemeldingene. Kjenner du deg berørt noen gang når disse bønnebegjærene kommer inn, sånn følelsesmessig? Dette er jo mennesker som jeg i større eller mindre grad kjenner personlig alle sammen, da. Så det er klart at når jeg får høre om vanskelige ting som en ungdom er oppe i, for eksempel, så er det klart at det rører meg. Jeg er veldig opptatt av barn og ungdom og har jobbet med det alle år, og kanskje spesielt i situasjonene der, som jeg kjenner at det rører meg. Og det gjør jo egentlig fint å få holde på med det her, da. Jeg har sagt i noen sammenheng at
Hvis jeg snakker med kollegaer på jobben om vanskelige situasjoner folk oppe i, altså, så det mange som sier til meg at det verste å ikke kunne gjøre noen ting. Men da synes jeg det så godt å kunne gjøre noen ting. Nemlig det å be og spre bønnebegjær til folk. Det jo faktisk å kunne gjøre noe. Dette kan ikke bli en sladreliste da, over elendighet og folks. Nei. Rett og slett nei. Det ikke sladreliste. Gud har sagt vi skal be. Og det ikke å sladre til folk og sånn. Altså, Gud ønsker at vi skal be for og med hverandre. Og det har ikke noe med sladring å gjøre. Hva de vanligste, skulle vi si, behovene som går igjen? Det veldig forskjellig. Det ofte sykdom. Det ofte be for noen som ikke kristne. Be for, det oftere forbønn for andre enn for seg selv. Det det, men det veldig variert, og det gjenspeiler lista også. Det alt fra unge til eldre, folk i høye posisjoner, helt vanlige mennesker i vanlig jobb, sånn som du og jeg. Så det så forskjellig. Hvem det som på sånne bønneliste? Ja, på min bønneliste i hvert fall så det utrolig mange forskjellige typer mennesker. Alt fra ungdommer til eldre mennesker, menn og damer, gutter og jenter, folk i høye posisjoner, vet at noen på Stortinget har vært med å be, folk i menigheter rundt omkring i alle type kirkesamfunn. Så det veldig variert, og det synes jeg litt morsomt da, at vi kan stå sammen om sånne ting. Det synes jeg fint. Det noen kvalifikasjonskrav? Nei. Hvis det skulle være kvalifikasjonskrav, så tror jeg skulle melde meg ut. Det handler jo rett og slett om å be. Og det kan alle gjøre. Enten du ung eller gammel, om du har vært kristen lenge, eller nettopp blitt det. Eller, kanskje du ikke vet om du kristen heller, så kan du fortsatt være med å be. Ja. Sen. Der gikk en.